Hei og velkommen til min YouTube-kanal. Jeg filmer her sild i lake. Det vil si den har vært i lake, for den har vært i den boksen her. Jakobs gourmetsild. Så jeg har sila vekk laken. Utløpsdatoen på den boksen er 8. februar 2022. I dag er det 27. februar 2022. Silda smaker like godt. Det er ikke noe gærent med den. Det blir kastet enorme mengder mat i Norge og i verden. Men akkurat nå kan jeg jo konsentrere meg om Norge. Det er i butikker, i private hjem, restauranter, kiosker, bensinstasjoner og flere andre steder som det blir kastet mat. Det må bli en ny ordning i butikkene. Det må jeg lage andre videoer om. Det blir sagt så mye rart i de forskjellige butikkene. De har ikke lov til det, de har ikke lov til det og alt det her. Det må bli en ny ordning. Det er veldig fint med halvprisordningen som mange har. Der de setter ned til halvpris. Noen dager før, eller på dagen, for utløpsdato. Men systemet må bli mye, mye bedre. Her snakker vi en god stund etter utløpsdatoen, og produktet er like fint. Jeg pleier å dele inn i to deler. Det er det som har blitt drept, for at vi skal spise det, og det som ikke har blitt drept. Grønnsaker, frukt, kornprodukter, det er ille når det også blir kastet. Det ligger veldig mye ressursbruk bak, plassbruk, alt mulig. Når det gjelder ting som har vært levende, så er det enda verre. Hvalkjøtt blir kastet i Norge, og det er helt forferdelig. Det samme er lammekjøtt, sauekjøtt, som har en grusom forhistorie når det gjelder hva det kjøttet koster for statsstøtte, og rovdyra blir drept for saueindustrien. Det er masse å si om saueindustrien i Norge. Jeg kaller det en saueindustri, og det er veldig mye å si for det. Vi må vite hvilken pris lammekjøtt og sauekjøtt har, og det er rovdyra blir drept mye på grunn av den industrien. Det er en høy pris å betale for det kjøttet. Sild er også liv som har blitt drept. Når det blir kastet, er også ille når sild blir kastet. Så masse må gjøres for å forbedre det her med matsvinn i Norge. Da har jeg sagt det jeg vil si foreløpig om matsvinn. Som sagt, utløpsdatoen på den silda her er 8. februar, og det er i dag 27. februar. Silda er like fin å spise.